har vi sendt med ytringsfrihet på spissen. Med meg i dag har jeg leder i Sosialistisk Ungdom i Hordaland, Hilde Boberg Andresen, og Halstein Ådland, som er bydelskontakt i FAP fra Nøytrebyla. Ja, velkommen til studio. Takk. Takk. I dag jo tema ytringsfrihet. Ytre dere, og har dere en favorittarena til å ytre dere på? Ja. Ytre meg så mye man kan, holdt på å si. Man kan jo for eksempel, altså, det finnes jo forskjellige måter å ytre seg på, sant? Det veldig greit og kjekt å skrive innlegg til avisen og sånn, preike med folk, holde appeller for eksempel. Det kjempekjekt, for da får du liksom følelsen av å liksom snakke til folk og sånn. Min yndlingsarena sikkert Twitter, da. På Twitter, det går så fort. Du kan liksom gjøre det hele tiden. Du kan gjøre det på bussen og bybanen, og mens du på byen, og mens du vasker klær, eller hvis du spiser frokost, du kan twittre hele tiden, da. Yes. Du litt eldre, så du bruker vel... Jeg bruker ikke Twitter så veldig ofte, men jeg liker jo veldig godt å snakke med folk, og jeg bruker Facebook og skriver litt innlegg for egen del til avisen og for andre, litt sånn partiarbeid. Og siden jeg underviser, så snakker jeg jo hele tiden. Ja, det jo ytring der også. Det ytring der også. Så nå skal vi ha et kort innslag med Frank Rossevik, som er politisk redaktør i Bergens Tidende. Per definisjon, hva forskjell på krenkelse og kritikk? En krenkelse, det en kritikk som noen tar veldig ille opp. Og en kritikk? Det en kritikk som noen ikke tar veldig ille opp. Går det en grense mellom krenkelse og kritikk? Og synes du den grensen lovlig eller moralsk? Altså, det går jo åpenbart en grense lovlig. Det ikke tillatt å oppfordre til vold, og det heller ikke tillatt med rasisme mot enkeltpersoner, og det finnes flere begrensninger på ytringsfriheten. Men jeg mener at de begrensningene skal være så få som mulig, og at det er veldig viktig særlig å være fri, stå fritt til å kritisere makt på alle de måter som man finner naturlig. Hvordan er ytringsfriheten i dag sammenlignet med for 10 år siden? Er det på vei, er det godt eller dårlig? I lovlig sett, altså sett i forhold til lov, så er det omtrent det samme nå som for 10 år siden. Og så er jo ytringsfrihet også et svært felt. Det vi snakker om nå er jo ytringsfrihet mot religion. Og der er jo lovligheten den samme som for 10 år siden. Men jeg vil nok si at i praksis så er ytringsfriheten blitt begrenset, fordi karikaturstriden i 2006, altså striden om Muhammed-karikaturen i Aftenposten, nei, ikke Aftenposten, i Jyllandsposten, førte til veldig sterke reaksjoner. Og som en konsekvens av det, så er det i dag omtrent ingen tegnere som våger å lage karikaturer om religion, som er en form for makt. Så sånn sett så har ytringsfriheten blitt begrenset. Jeg mener at det er for få som ytrer seg, og at det er for få skarpe ytringer. Folk er for redde, både for å si fra om kritikkverdige forhold på arbeidsplassen i samfunnet, og de er for redde til å kritisere makt. Er de redde for autoriteter, eller hva er det de er redde for? De er først og fremst redde for andres reaksjoner, enten det er arbeidsgivers reaksjoner, eller for eksempel religiøse menneskers reaksjoner. Du skrev at ytringsfriheten gjør at vi kan leve sammen i et samfunn. Hva legger du i det? Ja, altså jeg er jo mange forskjellige ting. Jeg er ateist, og jeg er homofil, og det er en hel rekke sider ved meg som andre reagerer på. Og jeg ønsker ikke å begrense religiøse menneskers rett til å ytre seg om meg. Det må de gjerne gjøre. Men en forutsetning for det er at jeg også får lov til å ytre meg om de på samme måte. Og med det du siterte, så mener jeg rett og slett at min frihet må gjelde like mye som andres frihet. Og jeg anerkjenner religiøse menneskers rett til å snakke tøv, for å sette det litt på spissen. Religion er kanskje den viktigste formen for makt som jeg har.
religion brukes til å begrense maktforholdene i familien, altså for eksempel til å undertrykke kvinner og undertrykke homofile. Den brukes til å utøve makt i samfunnet, den brukes i storpolitikken, den brukes som begrunnelse for vold eller som påskudd for vold. Altså religion er en form for makt som det er all grunn til å behandle kritisk på alle måter. Og Rossevik snakker om ulike erfaringer innenfor hans, ja, og erfaringer innenfor ytringsfrihet og hvordan han setter grenser mellom krenking og politikk, krenking og kritikk. Så jeg vil gå til dere nå, Hilde, først. Hvor setter du personlig grenser mellom krenking og kritikk? Hvor tid blir du krenket? Man blir vel krenket hvis man føler at noen går til personangrep mot deg, i stedet for å ta tak i saken man diskuterer, for eksempel. Så liksom, krenking versus kritikk, det er liksom to ting som er veldig viktige. For det første er det intensjonen til den som sier det. Om man sier noe eller for å hetse noen, og det er veldig usaklig, så er jo det klar krenking. Og det har også med hvordan du oppfatter det selv. Sånn. Hvis noen angriper min person for noe, så blir jo jeg krenket. Mens hvis noen anklager politikken for noe, så er det liksom, det er greit, da. Ja, jeg kjenner. Halstein, har du noen gang, eller føler du krenker noe? Hva er det du føler du krenker? Nei, altså, det er, hvis det er riktige påstander som blir oppgitt i en avis, som omhandler min person, altså, så synes jo jeg at det er krenkende. Men jeg pleier jo ikke å gå ut for å korrigere det, fordi at da får du jo et nytt oppslag, der de på en måte tar med det negative. Men jeg synes det, for et par, i går var det vel, så var det sånn oppslag på nettet på BA og BT om at en ex-advokat i Bergen hadde oppgitt en dato som ikke eksisterte i 2007. Som en sånn første sideoppslag. Og det synes jeg var litt, altså hvorfor skal du oppgi det som et første sideoppslag? Sånn, kan det være at noen har gjort en feil? Må en sånn feil være fremside på en avis? Og for en del tid siden, så var det også når den tiltalen mot denne personen ble tatt ut, så skjedde det, ble det kun gjort midt under et bystyremøte, der kanskje ektefellen var ordfører. Ja, hvor setter du grenser da, mellom krenking og krenking? Nei, altså, jeg synes det at, altså hvis du kan oppgi en sånn fakta om noe, sant? Men hvis det er sånn bare for å skade, og bare for å drite ut en person, så synes jeg det er å gå over grensene. Ja, for det er jo folk som gjør det også, med tegninger av blasfemiske tegninger, og lage satire og karikaturtegninger bare for å krenke, bare for å bevise at ytringsfriheten finnes. Er dette nødvendig, føler dere, Hilde? Om det er nødvendig, det er et klart sunnhetstegn. Det at vi har et samfunn hvor vi kan lage karikaturer av maktposisjoner og av grupper som har en sterk rolle i samfunnet, det er kjempeviktig. Det er jo ikke hyggelig. Men det er liksom, det er forskjell på å ha rett til å gjøre noe, og å måtte gjøre noe, sant? Mm. Altså, du skal ikke straffe på følelse for den type ytringer. Du skal ikke straffe på følelse for satire og sånn. Så må man på en måte få oss ta folkeskikk og ikke være en dusj, da. Men du skal ikke straffe på følelse for det, hvis du er en dusj. Nei, altså, hvis du tenker de karikaturtegningene som Frank Rossevik nevnte, så var jo de tegningene som kom i Jyllandsposten, det var jo en blanding av forskjellige religioner, men de skulle på en måte fremstille Mohammed. Sant? Og det var jo både siken i dette bildet her, og det var forskjellige ting. Sant? Og det å på en måte gjøre en sånn tegning overfor en gud som muslimene setter veldig høyt og mener at den er så, eller guden deres er så hellig, selv om de i Iran har bilder av Mohammed på de fleste hjem der, så er det på en måte unødvendig å lage en tegning som mikser flere religioner, synes jeg. Ja, så nå må vi se en liten enkje, der vi får høre ytringer fra ulike folk rundt om i Bergen. Jeg har ikke så veldig spesielt forhold til religion. Jeg går ikke så mye i kirken på det, sånn. Nei, vet du det. Neutral, nesten. I forhold til religion, kanskje mer før. Nå er jeg så opptatt med andre ting.
Nei. Jeg ikke får det. Altså, hvis det kommer til det punktet der du er nødt til å... Der dødsstraff er en greie, så er det bedre heller å gjøre noe mer for at de skal kjenne på straffen enn å ta den lette veien ut. Dødsstraff? Ja. Jeg tenker at jeg sikkert er imot dødsstraff. Men... Jeg vet ikke. Hvis det hadde vært noen i nær familie, så kanskje jeg hadde tenkt litt annerledes om. Men det er lett å si at du er imot hvis det er litt, som litt på avstand fra nyheten og sånt, tenker jeg. Nei, det synes jeg var helt ræva. Det synes jeg var dårlig. Eller ikke delt ansvar, det er hans, litt på hans skuldre, og så masse på spillerne som jeg spiller også, virkelig. Jeg vet ikke akkurat hva jeg skal si. Det gikk jo så dårlig. Så det at, jeg vet ikke om det er treneren sin skyld, eller om det er disse her spillerne sin skyld. Så det er vanskelig. Jeg synes av og til så kutter de disse her trenerne alt for tidlig. Ja. Vi må ta vare på kloden vår. Ja, jeg har ikke suttet meg så veldig inn i det. Men jeg får det i hvert fall. Det er bra å ta vare på miljøet. Ja, vår fremtid barnebarnet, skal vi ha en god... god tid fremover, så må vi tenke miljø. Her så vi jo da at det ble presset til å bruke ytringsfriheten sin. Det var ingen som kom med noen bestemt meninger. Litt sånn, nei. Hva tror dere om det? Tror dere de hadde sett noe annet om dette hadde vært anonymt? Ja. Hilde, ja. Selvfølgelig, det hadde du jo helt klart. Altså, hvis dette hadde vært anonymt, så kunne de for eksempel ha ytret seg mer positivt til dødsstraff, for eksempel. Da. Hvis de nå hadde sagt at jeg får dødsstraff, så ville dere som elever sitte på en film av de som sier jeg får dødsstraff. Da kan du på en måte følges opp på det du har sagt, og da må du stå til ansvar for det du har gjort. Pluss at andre mennesker ønsker jo alltid å please de snakker med. Ja. Halstein, hva synes du om anonymitet og generelt når det kommer til ytringer? Er du for eller imot? Nei, jeg synes det må være lov å komme med anonyme uttalelser, men altså, det vanligste er jo at det er sånne undersøkelser der du svarer anonymt på hva sånn som går på meningsmålinger. Det er jo det normale, men det å komme med anonyme ytringer som er på en måte skadelige eller samfunnsfientlige eller som... Ja, det er, jeg synes det er litt både og. Altså det kan være godt å vite hva grasrotene egentlig tenker om ting. Men det samtidig er det litt skummelt. Ja, du må jo også tenke, for nå føler jeg vi beveger oss litt om å diskutere nettkommentarfelt, i hvert fall det jeg vil diskutere. Og da er det liksom, så du må jo tenke, greit, det er grasroten, men er de representativt for befolkningen? Og det å kunne sitte og gjemme seg bak en PC og bak et falskt navn og skrive forferdelige ting om andre mennesker. Det er, og det går særlig utover minoriteter, og det går særlig utover kvinner. Det er jo veldig ikke greit, og det er et kjempeproblem for ytringsfriheten vår, at den begrenses av mennesker som driver og hater på internett. Ja, har du merket at du har, ikke, ja, har du, at du har blitt redd da, for å ytre deg, på grunn av redd for hatkommentarer og sånn? Eller er det ikke noe du kjenner så veldig igjen i? Jeg kjenner ikke meg igjen å bli redd, men jeg kjenner at du kan tenke, ja, men gidder jeg virkelig dette her i dag? Gidder du? Okay, kanskje jeg skal sende inn dette her en annen dag, fordi at hvis de poster det i morgen, så må jeg deale med dette, og det gidder ikke vi. Altså, ja. Men det som er bekymringsverdig da, er jo det at nå driver jeg med sånn ungdomspolitikk, og jeg vil jo veldig gjerne at så mest mange ungdom som mulig skal rekrutteres og være med på det. Og det er veldig skummelt, for jeg vet jo det at de kommer til å bli utsatt for hets hvis de rører svåre temaer. For eksempel hvis de snakker om kvinnekamp, eller hvis de snakker om innvandring. Sånn, da går jo folk shit crazy. Du kan jo ikke gjøre det. Altså, nettopp. Ja. Hassan, har du jo opp? Nei, altså, jeg har jo selvfølgelig opplevd at folk kommer med voldsomme angrep og sånne ting. Og det er klart at jeg er litt sånn forsiktig med hva jeg selv ytrer meg på nettet og i sånne aviser og så videre. Fordi at du vet aldri hva som er personer som egentlig har en annen mening og hva de vil gjøre. Så jeg tenker litt på det der igjen. Eller? Ja, men du nødt til å gjøre det jo kommentarfeltet på nettet. Dette her er mest vanlig. Du har jo også ja, på aviser. Det er jo blogger og aviser og alt mulig. Og aviser er det ofte utrolig mange som kommenterer. I hvert fall hvis saken er oppheta. Ja, på nettaviser. Ja, på nettaviser. Ja, nettaviser.
Og hvis saken oppheter, men føler dere at kommentarene blir begravd? Det er alt for mange som ytrer seg, men alt for få som faktisk leser eller bryr seg. Da. Så er nettavise, kommentarfeltet, en ideell arena? Det er jo anonymt, men... Altså, det er en arena, og den fungerer. Men den bærer jo kanskje ofte litt preg av sinte mennesker som trenger å få utløp for noe, da. Og det er veldig tydelig at ofte så leser man ikke hva de før har skrevet og sånn, sant? Du bare, folk bare poster ting. Det er liksom, jeg mener dette, så da må det ut til verden, alle må vite, altså, det er liksom litt sånn, da. Men det er jo en arena som er veldig viktig å ha, sant? Altså, hvis du bare tenker på det at folk får muligheten, altså alle mulighetene folk får til å svare på journalister og sånn nå, det er kjempeviktig. Du kan svare journalistene gjennom Twitter og gjennom Facebook og gjennom kommentarfeltene og sånne ting. Hvis du ønsker å rette på noe som står i en sak, så er det ikke bare opp til journalistene å selv sitte der. Du kan faktisk være med og liksom påvirke. Det er kjempeviktig. Det er veldig fint med vår tid nå. Ja. For min del så virker det som at enkelte henger seg opp i enkelte kommentarer, sånn, så følger de den, og så overser de andre som kanskje går på en helt annen grein av en diskusjon på disse. Sånn, en sånn diskusjon som var veldig aktuell i fjor, det var jo når Brann skulle rykke ned, eller var på kant å rykke ned, sånn, så var det en sånn diskusjon om det var trenerens feil, eller om det var styre, eller daglig leders feil, om det var spillernes feil. Sånn. Det var jo veldig mange syn på det. Nettopp. Men jeg må nesten runde av nå. Jeg kan nesten være enige om at vi trenger flere arenaer kan ytre oss på. Så i hvert fall i fremtiden, andre enn nettkommentarer og debatter der, så kanskje litt mer åpne plasser da? Vi trenger litt sånn åpne plasser, og som et, jeg var jo med i bydelsstyret i Ytrebygda tidligere, og der var det kanskje 50-60 mennesker som kom og ytret seg på ulike saker, og tok opp ting som de var opptatt av. Og det var veldig nyttig, og det bør vi jo få inn igjen. Ja. Men med det så får vi avslutte. Tusen takk for at dere så på, og ses neste gang. Thank you.